Ja, da var vi i gang med en ny direktesending. Velkommen til Kaffebloggen direkte. Ja, der så jeg det ble sendt ut varsel om sending også, så da skal vi se. Kanskje alle andre får det så tidlig også. Det har ofte tatt litt tid før folk får varsel om at en sending i gang. Men nå skal vi se. Litt tid før folk får varsel om at en sending i gang. Ja, der var i hvert fall lyden i orden, og skal vi se, jeg må ha litt mer lysstyrke på her hvis jeg skal være i stand til å lese kommentarer. Det var jo veldig mørkt, den skjermen var stilt inn da. Ja, i dag så skal vi jo snakke litt mer om dette her med lokal-TV. Om snakket jo sist om, nå holdt jeg på Ullandhaug, nei, ikke på Ullandhaug. Hei Knut! Nå holdt jeg på Kjensvoll i dette såkalte samarbeidet med Kanal 1. Og så, ja, det var vel det med omtrent avsluttet. Jeg fortalte vel ikke helt slutten på hvordan det sluttet på Ullandhaug, nei, på Kjensvoll, før vi flyttet til Ullandhaug. Men jeg kan vel nesten ikke gjøre det før klokka er 5. Det er jo 1 minutt igjen til. Men det tar vanligvis flere minutter før YouTube sender ut varslene, men denne gangen så det ut så de sendte det ut med en gang. Så nå er det i hvert fall 3 stykker som ser på. Og klokka den er jo øyeblikk 18. Jeg sitter som vanlig og drikker på lettøl, men det har jeg ikke tenkt å fortsette med i dag, for at sånn rett før direktesendingen begynte nå, så ble jeg oppringt og invitert ut på byen. Så vi skal ut og, ja, blant annet synge karaoke litt senere. Så jeg har tenkt å skifte over til øl med alkohol. Men jeg har nå fremdeles en bra slurk igjen med denne It's a sin, så Pet Shop Boys ville ha sunget. De fleste har vel fått med seg at sin er uten. Selv om det faktisk er 0,9% igjen, som sagt, så er han merket som alkoholfri. Men det er vel bare sånn at det går jo ikke an å drikke så mye 0,9% øl at du klarer å oppnå noe promille. Så det er vel derfor det er tillatt for til og med barn å drikke det. Knut sier, ja, da har klokka passert 18, og da ønsker jeg hjertelig velkommen til Kaffebloggen direkte. Knut sier at det blir ikke noen video fra han i dag, tror han. Han har ikke fått til med redigeringsprogrammet. Dagens innslag ble helt feil. Bare et videoklipp og ikke noe mer. Ja, jeg synes det var spesielt. Vet du hva, at jeg hadde nesten lyst til å lyde senere, men du vet, jeg gjør jo ikke det. Jeg bruker jo videoene sånn, så folk sender de til meg. Men jeg må si at når jeg så den, så tenkte jeg litt på en sang av Talking Heads, så hadde det passet godt. Men nei, jeg holdt meg ifra å gjøre det. Nei, folk får lage videoer sånn som de vil. Men han var veldig stille, han var det. Nei, men fortsett å bruke iPhone-en til å redigere på, altså. Jeg synes jo at det er lettere å redigere på iPhone enn hva det var med Pinnacle på PC. Eneste jeg savner med Pinnacle er å ha litt mer kontroll på lyden. For når jeg legger på musikk, så har den lett for å bli for låg. Eller for høy. Eller i hvert fall ikke sånn som jeg vil ha den. Altså, hvis dere så innslaget i kaffebloggen i dag, det om Rio Guadiana, så var jeg nedtapt i kampen mot Kamal 8. Der synes jeg musikken var for svag på hele innslaget.
Men under previewingen så var det veldig ok. Så jeg har ikke nok kontroll. Dessuten så går det ikke an å skru bakgrunnsmusikken opp og ned. Du må velge ett nivå på bakgrunnsmusikken. Det samme på kontentumlyden. Du må velge ett nivå på hele klippet. Du kan liksom ikke, hvis det er en kraftig periode, et lite øyeblikk ved vindsus, så kan du ikke feide det ned akkurat der og feide det inn igjen. Så det er noen begrensninger med å redigere på iPhone som ikke var på Pinnacle. Jeg vet ikke hvordan det er når du redigerer på store Mac-maskin med iMovies. Nei, er det ikke det dette? Jo, det er vel iMovies det heter. Kunne du si det mye lettere på iPhone, men iMac er mye bedre på mange måter, men det er tid å lære. Ja, så jeg synes jo også at jeg oppnår jo bedre resultater med Pinnacle på PC enn hva jeg gjør med iPhone. Men hvis jeg skulle lagt kaffebloggen på Pinnacle, at det hadde vært en sånn heldagsbeskjeftigelse det. Med så mye rendringstid, og at det hadde ikke vært mulig i praksis å lagt kaffebloggen på PC. Nei, den må lages hurtig på iPhone og iPad. Jeg filmer jo alt med iPhone-en min, men jeg rendrer det meste på iPaden. Og fører det bare med denne AirDrop. Knut sier at det tar en evighet å rendre. Ja, jeg går ut ifra at du tenker på iMac da. For dette, jeg synes ikke det tar så voldsomt lange tid å rendre på hverken iPhone eller iPad. Det tar jo litt tid da, men ikke sånn at det er noen katastrofe. Hei, boop, boop, boop. Ja, jeg tenkte jeg skulle fortelle litt mer om når vi drev med lokal-TV i dag. Og jeg kan jo begynne på det nå, så kan vi jo ta litt sånn avbrudd innimellom. Jeg fortalte jo sist at vi satt og drev med slavarbeidet på Kjensvoll annen hver dag for å få sendt 30 minutter på luften. Til slutt så sier jeg at det gidder jeg ikke. Jeg vil ikke. Så da ble det jo opp til Haldor Lønningdal og sitte der hver eneste kveld. Og det gjorde jo at han fikk ikke tid til å selge reklame. De solgte ikke noe særlig reklame uansett, for Kanal 1 var jo aldri populære. Så den sendingen opphørte, så var det ingenting sending. Altså, TV Vest hadde jo allerede lagt ned sendingene sine, så da var det ingen etersendinger. Men vi fortsatte å sende 24-7 på kabel. Jeg skrev et brev til Rogaland Mediesenter og lurte på å leie sendelinje av de, altså rett og slett leie den senderen som ikke ble brukt til noen ting. De sa at det ville koste så og så mye å gjøre. Det synes jeg var jo veldig dyrt, jeg husker ikke beløpet, men det var nok så mye. Så tar jeg kontakt med transmisjonsavdelingen på Televerket og spør om de kan ordne en mikrobølgelink opp til Ullandhaugtårnet. Og det klarer de ikke ifra Nedre Blåsenborg. De må først sette en mikrobølgelink ifra huset vårt på Nedre Blåsenborg opp til taket av blokker i Pedersgade. Dermed må vi eventuelt leie plass på taket av blokker i Pedersgade. Og så sier de at så ser vi Ullandhaugtårnet skikkelig. Vålandstårnet, skogen ligger i veien. Vi har ikke fri sikt, så vi må ha et mellompunkt. Vi må kjøre det via Kannik. Og vet, da må du betale enda en mikrobølgelink. Sånn på en måte har mange stepp blir det da.
ett opp der, to, tre, fire stepp faktisk alt i alt for å komme opp til Ullandetårnet. I dag gjør jo alt sånt på internett, så det er en helt annen tid i dag. Men i dag, den tiden måtte du ha mikrobølgelinker, og de var sinnssykt dyre. Så det sa vi jo at det kan vi ikke gjøre. Så sendte jeg et annet forslag til Rogaland Mediesenter. De hadde jo et ubrukt studio som sto der, og ingen brukte det. Med ja, direkte linje til senderen både på Ullandhaug og på Vedafjell. Foreslo at vi kunne leie et lite rom bare til å avvikle programmene hos de. Men det de ville ha i leie, det var helt sånn uaktuelt, så nei, jeg avslo det. Og levde livet vårt 24-7 på kabel. Det var noe tross alt 23 000 husstander som abonnerte på kabel, så vi hadde masse seere. Kan tro vi var populære ut på Finnestad fengsel. Om natten så hadde de ingenting annet å gjøre på enn å se på det vi sendte på lokal TV. Så vi sendte ofte, vi visste det, så vi sendte ofte programmer av spesiell interesse for folk som satt på Finnestad fengsel om natten. Vet, vi hadde jo tilgang til en del programmer som ikke lagtes selv også. Som sagt så tidligere så var det mange. Blant annet engelske kanal 4, de var jo veldig, veldig positivt innstilt, altså. Vi fikk jo lov å bruke nesten alt det de lagde dokumentarfilmer. Altså forutsetningen for at vi fikk bruke det var at de ikke selv hadde brukt noe stoff som de ikke hadde produsert. Så alt det som var av kanal 4 sine 100% egenproduserte filmer, de fikk vi lov å bruke, som for eksempel Man's Madness, som jo ligger på nettet da, på en av ETVs flere kanaler dessverre på YouTube. Det er litt synd at det er flere kanaler, men jeg har jo forklart årsaken til det. Det var jo sånn som YouTube var før, hvor du fikk hele veien blokkeringer, og hvis du hadde en 3-måneders blokkering, så måtte du fortsette å laste opp, og da måtte du lage en ny kanal. Fikk du blokkering på den, og så måtte du lage enda en konto for å fortsette å laste opp, for dette, altså det har jo med musikken å gjøre da. I dag er ikke det noe problem. I dag kan du bruke nesten alt det du vil av musikk, for dette, YouTube har jo lagt avtaler med pladeselskapene som stort sett. Det er to pladeselskaper som ikke har gjort det med. Men hvor henne var det var jeg var nå? ja. Samme det. Vi levde i hvert fall et bra liv på kabel. Og så får vi en telefon ifra selveste direktøren på Sola Strandhotell, Jan Jonsen. Høyrepolitiker Jan Jonsen, direktør på Sola Strandhotell. Mest kjent som leder av sykehuset i våre hender. Han gikk dessverre tragisk bort på en tur, jeg tror det var i forbindelse med helsekomiteen til fylket, hvor han var ute på en badestrand og ble tatt av en bølge og druknet. Så Jan Jonsen, du er en person som, hvis du visste hva det betydde for ETV, jeg tror kanskje du vet hva det betydde for ETV. Eller hva det betydde for folk flest, hva det betydde for sykehus i våre hender. Altså, jeg snakket, sa vel i går at jeg ikke visste om noen gode politikere, men da kom jeg rett og slett ikke på Jan Jonsen, altså, for han var nå virkelig en god politiker. Rettedal også var en god politiker, så det har vært noen. Men Jan Jonsen, hvil i fred, Jan Jonsen, vi savner deg og ditt initiativ for sykehus i våre hender. Ja, Jan Jonsen han ringte og lurte på om vi kunne tenke oss å sende sykehuset i våre hender med meg som redaktør. For TV Vest lå jo nede, så de kunne ikke bruke TV Vest.
Og de hadde allerede snakket med studentene, så de kunne stå for produksjonen, men det jeg måtte, det var, jeg måtte være villig til å være redaktør for sendingen. Ja, selvfølgelig, sier jeg, skulle jo bare mangle, det er klart jeg vil det, men vet vi sender bare på kabel. Ja, ja, men det, det skulle han fikse. Altså, han kjente han som styrte Rogaland Mediesenter, det vil si Jostein Soland da. Så det skulle han fikse sånn at det ble sendt på luft. Og... ja, sier jeg, hvis du kan det, så selvfølgelig støtte sykehus i våre hender, selvfølgelig gjør jeg det. Så jeg sier ja til det. Sånn, et par timer etterpå bare, og så ringer faktisk Jostein Soland av alle personer og lurer på om han har lyst til å begynne å sende programmer på luft. Og... ja, for at, de hadde jo avviklingsmaskiner til alle formater, og var, vi kunne egentlig låne deres redigeringsrom, og låne et rom av dem, og liksom, ja, for de hadde lyst til å ha aktivitet på kanalen, for det var jo bare 3 måneder til denne her innsamlingsseksjonen til sykehus i våre hender, så... Og ingen så jo på den kanalen på luft, for den hadde jo vært nedlagt i mange måneder, og det var jo ikke noen sendinger på hverken Ullandet eller Vedafjellsenderen. Så, ja, så jeg har selvfølgelig lyst til å sende på luft. Og. Så vi flyttet inn der da, fikk tildelt et rom, og studio, og et svært redigeringsrom. Etter datidens standard, veldig avansert redigeringsutstyr, så, ja, det var jo... 3 gode måneder det er da. Så kommer jo denne sendingen til sykehus i våre hender, og så lurer da Rogaland Mediesenter på hva gjør vi da? Har vi lyst til å fortsette å være her? Så kommer de med et prisoverslag på hva det ville koste å leie det som hadde nå benyttet for å promotere sykehus i våre hender sin sending som egentlig var viktig for de også. Og det var litt mye penger som jeg avslo det. Men så plutselig så kommer disse herne kanalen på banen. Han Gustavsen på TV Sør-Vest har lyst til å svie av litt mer penger. Så de sier nå at ja, de har lyst til å leie hele denne brakken, så kan ETV få et par rom til, og så bruker vi et rom der sender ifra. Og så holder de kjeft, sa de, om oss da. Altså, ETV holder kjeft om de pengene vi får til TV Norge, for at vi betaler den husleien. Ja, altså, kan jo høres ut som en god deal, men i forhold til hva vi burde hatt, så var det i hvert fall mindre enn 25% av inntektene som de fikk fra TV Norge, men ikke sant, hvilken posisjon var med til å begynne å krangle på det? Rett og slett ikke i det hele tatt, så vi måtte jo bare akseptere de vilkårene. Men da var vi ikke lenger 24-7. Da var vi 23-17. Da så vi et primetime for lokal-TV. For 17-23 er ikke primetime for lokal-TV. Jeg skal love deg det. Det er så mye konkurranse da. For TV 2 hadde jo for lengst begynt sendingene sine på den tiden. Det begynner med så var vi jo uten konkurranse. Da var det bare NRK som sendte noen få timer. Og så var det... så da, men... på det tidspunktet hadde TV 2 allerede startet, så vi var jo ikke sånn uten konkurranse i primetime. Og mange hadde jo kabelnett, og mange hadde paraboler. Men på kvelden, eller sent på kvelden, og natten, og om morgenen, og formiddagen, og hele dagen, og ettermiddagen, da var det veldig liten aktivitet. Så det vi sendte da, det fikk en enormt høy seeroppslutning. Vi hadde også tekst-TV, som fungerte veldig bra. Vi drev og prøvde å være litt venner med Kanal 1. Det var ikke så lett, men vi prøvde.
Så de hadde jo nyheter de lagde. Det var Bjarne Bringeland som var nyhetsredaktør, så de fikk jo nyhetsmanuskriptene hans, så de skrev meg jo inn som nyheter på tekst-tv. Meg og Hans igjen, to ordblinde, som skrev tekst-tv. Det var jo til tider komisk. Nei, altså, vi oppdagte hverandres feil, sånn til vi satt og leste gjennom tekst-tv, og så gikk vi inn så rett av hverandres feil, men de hadde jo gjerne vært på luft en stund, da. Og det ser litt synd at når det gjelder den der tekst-tv-promoen, eller demoen, som ligger på YouTube, så ikke bare at det flere stavefeil igjen, det tilatelig, men det til og med en grammatikkfeil. Det en og-å-feil. Det synes jeg flaut. Den det garantert ikke jeg har skrevet, men på grunn av min ordblindhet så har jeg ikke oppdagt den før han nå ligger på YouTube, og den har jo da gått som en sånn informasjon på tekst-tv i en evighet. I årsvis lå han vel ute der på tekst-tv, den grammatiske feilen. Men jeg hører jo at politikeren heller klarer ikke å holde forskjell på og-å. Dette er det jo klare regler om det, og det er ganske enkelt. Og binder jo sammen to handlinger, men også det å tenke på noe, for eksempel. Ja, jeg begynner å snakke om norsk grammatikk her, altså det er jo en virkelig avsporing. Nei, jeg må bli kvitt denne Steinburgen her, for at vi skal ut, jeg har blitt invitert ut, som sagt. Men vi prøvde å leve med Kanal 1 i fred og fordragelighet. Det var mildt sagt slitsomt. Og hvis det noen som har lyst til å skrive bok, så er det nok en trigger til 4-5 bind. Vår kamp, kan dere kalle den for. Som svar på Knausgård, min kamp. Det var nok av en trigger, altså. Det var ikke lett å samarbeide med Kanal 1, og Duen TV trengte vi heldigvis ikke forholde oss til lengre. TV Vest eksisterte jo ikke, men i den grad at vi hadde noen kontakt med dem, så var det jo med noen som jobbet for Rogaland Mediesenter. Det var to ungdommer som det var veldig ok. Og så hadde vi litt kontakt med en tidligere ansatt. Jeg kan godt si hvem det var. Egil Heine Strand. Veldig ok. Han fikk seg jobb som sendeleder hos TV 2, han forresten. Men før han gjorde det, det var jo han som fikste tekst-tv-en vår, for at når vi begynte å sende fra Ullandet, så forstod vi jo ingenting av hvordan den tekst-tv-generatoren verkte. Men han... Ja, det var noe galt med han også, men Egil han fikste han og forklarte oss hvordan vi brukte han. Og du vet, det var en sånn tekst-tv-generator kjøpt ifra, altså hotellene, de hadde tekst-tv på informasjonskanalen sin på, og det var en sånn, det var et firma som solgte tekst-tv-generatorer til hoteller. Så hva var den het? Var det infotekn? Jeg husker ikke helt det, uansett hva den het. Normalt så stod det jo på forsiden. Han tog og lagte en tekst-tv-versjon ut av logoen vår. Så nå stod ETV, tekst-tv og sånn litt informasjon om hvem som var på de forskjellige sidene. Men det hendte jo at strømmen gikk da. Heldigvis ikke ofte. Men det var en morgen strømmen gikk 6:01 om morgenen på grunn av at det var en brand inne på høyskolen. Jeg sjekket loggopptak, jeg var veldig sånn vi har jo en film som slutter omtrent da, men jeg sjekket på loggopptak og jeg hater å kutte slutttekster av filmer, men i det minste så kom slutteksten så langt opp før snøen kom, så folk skjønte i hvert fall at de hadde fått med seg hele filmen. Altså, jeg kan ikke hjelpe for at strømmen går på grunn av at det brenner på høyskolen. Så da
Jeg hadde jo sånn litt alarmer for sånne ting da, så jeg kjørte jo rett opp til studio og så hva som skjedde, hva for programmet hadde stoppt, og så det var strømløst. Vi hadde et system hvor vi kunne legge opp kabler i en felefart ned til et punkt på utsiden av høyskolen, som var uavhengig av høyskolen, og der fikk vi strømmen tilbake, og jeg fikk trykt i gang sendemaskinen og... Ja, var vel av lufta i 40 minutter, tenker jeg. Men nå så var vi tilbake igjen da. Men jeg hadde en avtale med Telenor Bedrift, et opptak som skulle gjøres. Du vet, de var jo en av våre største sponsorer, Telenor Bedrift. De som skulle bli Norges største teleleverandør, og det var sånne gigantiske planer. Snakker om å gå på trynet med planene sine til en nordbedrift, det er vel kanskje et skrekkeksempel i så henseende. Så jeg hadde ikke tid å gjøre så mye mer, jeg hadde ikke tid å tenke på tekst-tv en gang. Så jeg er ute på opptak, og alt er ferdig programmert, så jeg trenger ikke gjøre noen ting mer med... sendeavviklingen før vi skal sende direkte, og det er faktisk ikke før jeg tror ikke jeg trengte gjøre noe mer, for klokka var 4 den dagen, og dette er allerede tidlig på morgenen, så jeg kom ikke på hele tekst-tv-en, jeg, at den også måtte restartes. Skruer jeg på tekst-tv-en, så ser jeg hva det står, og som sagt, dette var en tekst-tv-generator som var kjøpt av noen som drev og lagde tekst-tv på hotellene. Så da står det på lokal-tv tekst-tv-en: «Vi beklager at tekst-tv-en er midlertidig ute av drift på dette hotellet.» Og det hadde stått på i 6 timer før jeg egentlig klarte å få satt i den kassetten med... innhold og få oppdatert tekst-tv-en, da viser det en sko. Nei, det var en sånn... Jeg lurer ikke på folk som var inne på tekst-tv-en da, hvor det den dagen tenkte. For det var en veldig populær tjeneste. Vi hadde jo nyheter og værmeldinger og kulturoversikter. Sånn Bingo på Kåsen, for eksempel. Ja, egen side for Bingo på Kåsen. Alle som ville fikk egen side for sine arrangementer. Kåsen Bingo, de ville ha egen side, og det fikk de, for vi drev jo med ytringsfrihet. Det var alle som ville fikk. I forbi rimelighetens grenser, da. Altså, vi drev jo ikke med oss og delte ut reklametid gratis. Det gjorde vi ikke. Men jeg ser jo for eksempel på Kåsen Bingo som et veldedige arrangement, og alle kulturarrangementer, uansett om det var inngangspenger eller ei, for inngangspenger må de ofte ha for å dekke produksjonskostnadene, så skal ikke se ned på de som tar inngangspenger. Men jeg er enig med Carl Helge Hahn at det skal egentlig være gratis å komme inn på et galleri, altså. Hvilket jo ikke er på H. På H betaler du inngangspenger. Og det liker ikke de på H heller. Men det er litt synd at du må gjøre det. Men jeg vil jo si at det er verdt pengene. Hvis du har lyst på en kjekke søndagstur, så dra til H gamle prestegård og betal de pengene. Gå inn og så se en eller annen kunstutstilling. Nå skal jeg åpne kveldens første alkoholholdige øl. Nå må jeg begynne å forberede meg på at vi skal ut. Ikke dette. Jeg blir ikke full av øl, jeg. Altså, det er noe galt med meg, tror jeg. Jeg tror faktisk det. Det var en gang for noen år siden, hvor disse alkometrene var blitt sånn populære. Satt ned hos Helge og drakk konjakk. Og Helge sier at jeg begynner å bli ganske full, men du ser jo helt edru ut.
Han var jo drukket like mye. Så fant han frem, han hadde kjøpt seg en sånn alkometer. Og du vet, han hadde jo nesten dobbelt så høy promille som meg, så det var et eller annet gale med meg. Helge er jo ikke liden han heller, men han har jo muskler, jeg har fett, så kanskje det er en forskjell der. Men jeg har nå i hvert fall gått ned 10,5 kilo siden litt før jul, så. Jeg skal overleve, jeg har tenkt det. Altså, ingenting vondt sagt om Steinbock sin, men for all del, Cruz Campo kom. Det smaker mye bedre, altså. Det går ikke an å si noe annet, men som sagt, det går ikke an å sitte og drikke øl hele dagene heller, da. Men i kveld så skal vi jo gjøre det, så derfor så starter jeg nå. Og jeg kommer aldri til å opptre full i kaffe i bloggen, det kommer dere aldri til å oppleve. For, ja, det skal litt til, som sagt, da. Om jeg ender opp full i kveld, eller jeg tviler vel egentlig på det, men jeg trenger ikke være full for å synge karaoke. Altså, jeg kunne godt gjort det nå, hadde jeg bare hatt noe å sunge etter. For jeg kan ikke bare synge noe sånn. I did it my way. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Det er sånn feil tonehøyde av det hele. Dessuten, den sangen vil jeg ikke synge engang. Det er jo en helt annen sak. Nei, jeg må jo synge. Det jeg liker best å synge, det er sånn. Sanger som ingen andre synger, sånn som Doors, Riders of the Storm. Den liker jeg godt å synge. Og så, det er vanskelig, altså, må jo si det, men jeg liker jo utfordringene, da. Og så liker jeg godt å synge den der til Eagles, den der Last Resort. Den synes jeg er veldig ok å synge. Det er noe veldig vanskelig. En sang som folk tror at det er lett, men som er enda vanskeligere av Eagles, det er Hotel California. For det du ender opp med hvis du prøver å synge den, det høres ut som du ramser opp teksten bare. Men det var en annen avsporing. Måler jo på å snakke om hvordan de holdt gikk med oss på Ullandhaug. Jo, da vi levde jo i en slags skjønn forening, uskjønn forening. Vi holdt i hvert fall ut. Men som sagt, det er nok av intriger til å fylle mange bind i en bok, men de intrigene er, hvis jeg skal begynne å utbrodere de her, så kan vi holde på i dagesvis. Så la meg si at vi har holdt ut med hverandre på et vis, kanalen og oss. Og vi begynte å tjene penger. Vi begynte faktisk å gå med overskudd. Så vi hadde ikke noen sånn anstrekt økonomi plutselig. Vi hadde gjeld. Vi hadde kjøpt mye utstyr. Men vi begynte å tjene mer penger enn hva vi hadde i utgifter. Så det så lyst ut for fremtiden. Men så finner Arbeiderpartiet ut at de vil ha Åse Kleveland som kulturminister. Og hun har jo lyst til å gjøre noen ting, for hun er jo helt ukvalifisert. Hun kan jo ingenting. Hun vet om en gammel mann, en mann som har levd lenge. Og hun synger ikke den bedre enn jeg sang av nå, for hun synger helt forferdelig. Styggeste stemmen jeg har hørt. Intet nytt under kjolen, heter han. Ikke. Men dette er intet nytt under solen. Dere kan jo søke etter den på YouTube og høre, hvis dere har lyst til å høre en forferdelig stygge sang. Åse Kleveland, intet nytt under solen. Den var Norges bidrag i Melodi Grand Prix. Det er jo en stor skam. Hun ble kulturminister. Hun fant ut at jeg har lyst til å sette spor etter meg. Jeg skal ta og sette ytringsfriheten tilbake til steinalderen, og hun hadde bestemt seg å gjøre det samme både med TV og med radio.
Og hun startet med TV. Og dere vet jo hva som skjedde. Jeg vet ikke om jeg gidder rippe opp i denne historien en gang til. Det endte i hvert fall med at det var mye korrupsjon ut og gikk. Det impliserer blant annet ordføreren i Stavanger kommune og fylkesordføreren i Rogaland fylkeskommune. Vi har beviser på det, så det er papirer som beviser disse påstandene. Det impliserer Achilles bedriftsutvikling, for det kan du lese på Fakshovet. Så Gunnar Øverland er også avslørt, og dermed også Jostein Solland. Og vi vet jo at Stavanger Aftenblad var involverte. Om de var involverte i korrupsjon eller ei, det skal ikke jeg si. Og jeg kan heller ikke si at jeg vet at Åse Kleveland direkte var involvert i korrupsjon, men at hun var involvert i påvirkning for å få dette her til å skje. Altså, ting skjer ikke av seg selv. Åse Kleveland kom ikke på den der sinnssyke ideen av seg selv. Men noe sagt om det. Vi miste i hvert fall konsesjonen og slutte å sende. Og det er derfor jeg holder på med kaffeblogger nå, for jeg rett og slett jeg savner å sende. Rett og slett, hun ser det rett ut. Det er sånn det er. Så nå bor vi her i Spania på grunn av at jeg har en litt dårlig rygg som ikke tåler norske temperaturer, og det er nesten bare så vidt at de tåler spanske temperaturer, sånn som de har vært. Men nå begynner temperaturen å komme ned på et sånt, eller opp på et sånt et nivå at det går an å leve med det. Jeg har hatt egentlig veldig bra i dag. Skal vi se om det har kommet noen kommentarer på YouTube, skal vi se. Ja, det synes jeg du skal gjøre, Knut. Skrive YouTube-videokunstner på visitkortet ditt. Det er en god tanke. Ellers noe fra chatten, da. Ja. Reinar Kisten hadde jo en del bra ting i den chatten, da, men jeg vet ikke helt om jeg skal gjengi det til hukommelsen, for det tror jeg ikke jeg klarer. Men at det er alt for mange regler å forholde seg til i Norge, det er det i hvert fall ingen tvil om. Det var vel et veldig kort resumé av det Ragnar Kisten sa. Ellers når det gjelder dette her med regjeringen, med det hadde kuppet det Kristelige Folkeparti. Jeg vet ikke, jeg altså hva jeg tror. Og jeg vet hva jeg tror. Jeg tror det blir Støre. Så blir det neste statsministeren i Norge. Ikke nå til høsten. Det er kommunevalg. Arbeiderpartiet kommer nok til å gjøre et kjempebra kommunevalg, jeg er redd for. Og så kommer de til å gjøre et bra stortingsvalg også. Hvis ikke denne regjeringen her skjerper seg alvorlig nå. Altså slipper to sånne partier under sperregrensen inn i regjeringen. Altså Kristelig Folkeparti som har fått en statsråd per prosent oppslutning i folket. Altså de et 3% parti har 3 statsråder, det er jo... Er det demokrati? Jeg kan ikke se at det er demokrati. Det er det som han, Lars Rønnbæk, kaller for parlamentarisk diktatur. Jeg sjekker gjerne opp Lars Rønnbæk på YouTube. Søk det Norgespartiet på Google. For vi kan jo fremdeles bruke både YouTube og Google etter at behandlingen av EUs copyright-direktiv den 22. i forrige måned. 21. var det de hadde det møtet. Ble
forkastet. De ville ha det skrevet om. Så man kan jo håpe på at de tar til ved. Vet du at det til og med han som tok initiativet til dette copyright-direktivet ble sjokkert når han forsto implikasjonene av altså, kan det ville føre til, altså? Det ville jo rett og slett føre til at YouTube ikke ville være tilgjengelig i Europa. Og at Facebook også. Ja, altså, de ville jo heller ikke det. Men det har allerede gjort stor skade, for det var jo en del selskaper som på forhånd forberedte seg på spesielt denne link-teksten. Så all form for automatisk deling på Twitter er jo nå avsluttet. Om det kommer tilbake, det... Vel, når det gjelder hele dette med copyright-direktivet, så er jo ikke saken avsluttet. Det er ikke sant det er at vi sikrer. Nei, det er bare det at de ville ha det omskrevet litt. De ville ha forandret på noen ting. Men ytringsfriheten skal du aldri ta for gitt. Sosialistene vil alltid bekjempe ytringsfrihet. Det er de kjente for. I utgangspunktet synes jeg sosialisme høres ut som en mye bedre idé enn kapitalisme. Men ytringsfrihet står høyest, så hvis valget er sosialisme eller ytringsfrihet, så velger jeg ytringsfrihet, for det er den viktigste verdien vi har. Det er så litt spesielt at i Frankrike, der var det vel egentlig faktisk sosialistene som kjempte mot statskringkastningsmonopolet. Så i Frankrike var det faktisk sosialistene som avskaffte statskringkastningsmonopolet. Men de er unike, men Frankrike har alltid vært unike. De har alltid vært veldig flinke til å demonstrere. Flinke i gåsøyene kanskje, akkurat å sette fyr på folk sine biler er vel knappast særlig kult. Men denne gule vesteraksjonen, den blir jo litt feilaktig fremstilt av media, egentlig. Den blir jo fremstilt som det bare er en gjeng med bøller. Ja, dere hørte kanskje for et par dager siden at de hadde lyst til å stifte politisk parti også, men det ble jo nesten avfeid som en dumme spøk det. Men altså, Jan Sverre han har en veldig bra blogg om gule vester. Ta så se den. Hør litt på hva Jan Sverre sier, for det er ikke bare tull altså. Men vold og opptøyer og sånt, og brenning av privatfolk sine biler, det er jo helt uakseptabel oppførsel. Men hva mye av det politikere nå gjør så helt uakseptabelt. For eksempel å komme etter frihetskjempende ungdom som kjemper mot NRK-monopolet med helikopter. Det vil jeg si at det er fullstendig uakseptabelt. Skal si det var dødt i kjettefeltet. Det er 5 stykker som ser på, men det siste var boop-boop, så sa hei, Arel. Ingen som har noen spørsmål, ingen kommentarer, ikke noen dere har lyst til at vi skal snakke om. Vi kan snakke om hva som helst i løpet av de nærmeste... Skal vi si 20 minutterne, for det er at jeg vil ha med meg Dagsrevyen før vi går ut på byen. Jeg håper jeg da. Skulle det bli en livlig diskusjon, så har jeg jo droppet Dagsrevyen før det går noe det også. Men jeg var da stille. Er det noe på hashtag kaffebloggen på Twitter da? Skal vi se.
Noen har varslet at det er en direkte sending fra kaffebloggen nå. Tusen takk for det, det var jo veldig hyggelig. Men ellers så ser jeg ingenting på hashtag Twitter. Det er en sørlending som har brukt det en del, og ellers er det Thor som har brukt det. Hashtag Twitter. Det er en ganske greie måte å kommunisere på, men det aller enkleste er hvis du bare går inn på kaffebloggen sin hovedkanal, som du sannsynligvis ser på nå. Det er ikke det at Thor publiserer av det videoene mine på sine kanaler, og ære være Thor for det. Altså det gir jo ekstra seere da. Men hvis du går inn på der og bare skriver en kommentar på en av videoene, så er vel egentlig det aller beste da. Men de som er Twitter-fans, og det er Thor, han er Twitter-fan. Han har enormt mange Twitter-kontoer. Han så det for seg en gang at han ville lage temakontoer for hver eneste sjanger vi hadde hatt på ETV. Så det finnes ETV-kultur, ETV-båt, ETV-båt, det sa jeg, ETV-Madlaveien, ETV-Sannes kunstforening. Ja, jeg vet ikke, jeg tror han lagde sikkert 40 kontoer. Jeg har vel egentlig passord til de også, så jeg kunne jo logget på de hvis jeg ville, men jeg går ut ifra til det Thor har skrevet der fornuftige ting da. Det han har gjort er jo å publisere videoene fra YouTube. Jeg har ikke vært inne på de kontoene, men det er en hel bråte av dem. Jeg vet ikke hvor populære de er på Twitter, sannsynligvis ikke så mye. Men når han gjorde det, så var det en gang i tiden at Google faktisk indekserte Twitter-kontoer. Og det var vel egentlig det som var Thor sitt motiv å få dette på Google-søkemotoren. Men det verker ikke lenger. Om jeg har oversikt over hvor mange som filmklipp som er produsert av ETV. Ja, det er jo tusenvis. Det ligger hundrevis ute på YouTube også. Og det er hundrevis. Hva ser jeg til den vannlekkasjen vår? Eller vår, det var ikke vår vannlekkasje, det var naboen sin. Den ødela, skal vi si, cirka en tredjedel av Betacam-originalteipene. Den ødela en hele bråte med VHS-kassetter. Alle Betamax-kassetterne, de ble utrolig nok skånet, selv om de sto midt inne i det hele, men jeg tror altså en eller annen måte så har de andre kassene sugt til seg alt det vattnet, for den kassen var helt tørr, og de kassettene var ikke skadet i det hele tatt. Men kan jeg si, en tredjedel av alle kassettene våre, de måtte gå rett på båset etterpå. Men det er nok av filmklipp som ikke produserer, eller som ikke er publisert også. Hvis jeg kan tenke meg hvor mange filmklipp som ligger i kjelleren som ikke er publisert. 2000? Ja, kanskje der omkring. Men det er ikke sikkert. For jeg vet ikke hva som er på VHS-kassetterne, for de er jo ikke merket med noe annet enn logg. Og de er det jo dårlig kvalitet på. Ja, dårlig og dårlig, det varierer veldig, men det er jo ikke helt topp da. Det er ikke sånn som på de Betacam-originalene så ligger der. Og jo Matic-originalene, jeg skulle hatt noen som hadde en Betacam-spiller. Fordi at fremdeles så er to tredjedeler av de kassettene
uskadet, og enormt mange VHS-kassetter er fremdeles uskadet. Men jeg har ikke utstyr til å overføre noe, hverken VHS eller Betamax. Eller Betacam. Hva er det Ove sier? Ja. Hadde jeg hatt utstyr, Ove, så skulle jeg gjerne digitalisert alt jeg har igjen, men jeg har ikke utstyr. Så jeg er veldig glad for at du har sagt at du vil hjelpe meg med dine Betamax-kassetterne i alle fall. Så nå skal jo dere en tur til Norge snart, men det var vel i slutten av mai du ville komme tilbake, og Sigurd, han kommer vel, han storkoser seg jo i Filippinene nå, men han kommer jo til Norge i slutten av, omtrent på den tiden. Så hvis han kommer til flyplassen i Alicante, det er jo et alternativ, så men for å se, nå skal nok få til noe. Hadde vært kjekt å få til noe. Å digitalisere alt jeg har, hadde jeg hatt utstyr til, så hadde det vært sånn jobb 24-7, men vet du, får ikke noe utbytte av det. Det er ingen som vil betale for å se sånne gamle videoklipp på YouTube. De fleste vil ikke se det engang. Altså, hvis jeg har noe sånt i slutten av kaffebloggen, så skrur de fleste av. De fleste gidder ikke. Selv om jeg synes det er interessante videoklipp, så jeg ser jo det på premieren. Jeg sitter og ser på visningstallet. Nå gikk det for å være opp. Nå kommer det en seer til plutselig her. Ja, velkommen til kaffebloggen direkte. Han forsvant igjen, ble han skremt av at jeg drakk øl. Det er min første øl. Jeg har drukket sin hele dagen, men nå har jeg begynt å drikke øl siden vi skal ut. Vet du at jeg fortalte jo litt om det der. Ove sier at han legger merke til at folk er interessert i mer i de filmene. Er de det? Det har ikke jeg merket noe spesielt, men ok. Det er kjekt å høre hvis det er det. Ja. Jeg vet jo at de er veldig populære når jeg publiserer dem på Facebook. Altså den der Kabalgatan, den hellige trikongers opptoget. Den er nå passert 75 000 visninger på Facebook, den, så på Facebook, ja, men ikke på YouTube. I veldig liten grad, synes jeg, på YouTube. Men den der kontoen jeg har lagt, for det er faktisk jeg som har lagt den, Merida Patrimonio Humanidad. Jeg lagt den før noen nesten visste hva Facebook var i Spania. Så alle her i byen er med på den siden, og enormt mange som kjenner folk, eller som har bodd i byen, eller vært innom byen og sånn, så den er enormt populær. Men jeg er jo litt kresen til hva videoer jeg legger ut der, og det skal jo være noe som henger på greip. Kaffebloggen tror jeg hadde sluppet greipet med en gang. Sklidt rett av, gått rett ned i møkkakjelleren. Jeg tror ikke du har fått det til å henge på greip, nei. Ja, ja, det hender at det kommer med noe bra. Det gjør vel det, av og til innimellom. Det er i hvert fall fem som ser på. Så hadde det ikke vært noe bra med det, så hadde det ikke vært noen som så på. Men jeg føler av og til at jeg er på en vitt i tunn is. Jeg vet ikke hva jeg skal si nesten, og jeg har ikke peiling, jeg har ikke noen manuskript. Jeg har snakket om, så jeg har noen lapper her. Sånn stikkord. Vet, han Sindre går på videokurs og så skriver stikkord, og det har jeg gjort her da, men dette er jo stikkordene til kaffebloggen for mange dager siden.
En sånn... Det er jo interessante saker da, som helsevesen i Norge, sykehjem hvor alle måtte ligge i sengene, for at de ansatte hadde ikke tid til å hjelpe. Det er helse-Norge det. Annet sykehjem som ikke hadde tid til å gi mat og medisiner, så de så lå på det sykehjemmet ble underernærde. Ja, så var det en vergen med underslag. Og av pengene til utviklingshemmede, totalt var det 170.000 eller 160.000 det var snakk om. Småpenger fra staten, men nei da, klart staten vil ikke hjelpe. Staten er ikke til for å hjelpe. Politikerforakt også, står det på en sånn en annen huskelapp. Høye strømpriser hele året, ja. Jeg ser det Sindre sparer på strømmen og slår av radiosendingen sin over til. Derfor er det ikke alltid lyd på værkanalen. Ja. Dette er jo gamle notater, da. Så, politikerforakt, hva er Ernas prosjekt? Ja, hva er Ernas prosjekt? Er det noen som forstår det? Hva vil du med KrF? Er det noen som forstår det? Hva vil du med den der makten? Altså, jeg skjønner det ikke. Altså, du ser jo resultatet av meningsmålingene, Høyre stupe, rett og slett stupe. Og de samarbeidspartiene, de ligger, både Venstre og KrF ligger på mindre enn 3%, de ligger under sperregrensen. Så i dag så er det altså blant befolkningen et sosialistisk flertall, det er flertall for en større regjering. Og det er ikke bare det som er skremmende, men altså Rødt, kommunistene, marxist-leninistene. Altså Rødt er et marxist-leninistisk parti. De ligger over sperregrensen. Ja, Ove sier at man får sikre videre i nyheten om 6 minutter. Ja. Du har rett, det er vist på tide å avslutte. Jeg har lyst til å få med meg nyhetene jeg også. Og det er jo ikke så mange som har noen sånn særlig mye spørsmål da, men jeg kan i hvert fall informere om at de som har lyst til å vite sannheten om hasj og marihuana og helseeffektene det har for kroppen, forebygge kreft, kan kurere kreft, gå inn på e-bloggen. Eller ETV-bloggen heter den. ETV-bloggen. Gå inn på den klokka 21 i dag og se den. 21 i dag på ETV-bloggen. 22 i dag, da kommer det noe som heter bølgeskvulp i eteren. Som er en reportasje om Radio Merkur, dansk radiopirat. Kommer klokka 22 på e-bloggen. Men altså klokka 21, da kan dere se Run from the cure. Run from the cure, spring fra kuren, den viser altså marihuanas helbredende effekter. Kan rett og slett både forebygge og kurere kreft. Så ikke gå glipp av e-bloggen klokka 21. Run from the cure. Det er Rick Simpsons fantastiske olje det dreier seg om. Den filmen må du bare se hvis du ikke har sett den før. Klokka 21 på e-bloggen Run from the cure. Om marihuanas helsebringende effekter. Spesielt hvis du konsentrerer den som olje. Og den filmen viser også hvordan du produserer oljen. Og for å si det sånn, filmen advarer jo mot å bruke den oppskriften selv. Men hvis du gjør det helt rolig, ta det helt forsiktig. Jeg kjenner faktisk en som har gjort det. I kampen mot kreft. Og... Vel, du må vise
Sørg for å ha god utlufting. Gjør det gjerne utendørs, men det går an å gjøre det. Problemet er vel egentlig for fattig nok råstoffer til å kurere kreft. Kristelig Folkeparti vil vel at vi skal dø av det også. De vil jo at alle narkomane skal dø i alle fall. De har jo forbud mot å bruke eller mot å røyke heroin i sprøyterom. Det er jo helt sykt. Kristelig Folkeparti insisterer på at folk må sette det med sprøyter. Du vet, da kan du få overdose hvis du setter det med sprøyter. Hvis du røyker heroin, så kan du ikke få noe overdose. Da bare slokner du og våkner du. Med sprøyter, da slokner du, og så er det ikke sikkert at du våkner. Ja, Knut sier at han fikk telefon fra Norge. Ja, men da får du jo se om du gidder se resten av denne direkte sendingen i opptaget da. For han kommer jo til å bli publisert straks jeg er ferdig nå. For jeg holder på å avslutte, for at jeg vil også se Dagsrevyen. Jeg skal jo utrett til Dagsrevyen, så jeg får ikke tid til å se Dagsrevyen med mer enn noen få minutters forsinkelse, i alle fall i dag. Det var noe jeg glemte å si i avslutningen nå, følte jeg. Men jeg vet ikke hva det var. Men jeg får vel bare si tusen takk til alle som har sett på. Det var faktisk ganske mange. Så det inspirerer til nye direkte sendinger, og det blir igjen på mandag i alle fall da. Hvis jeg ikke skulle få et eller annet sånn spontant innfall. Du vet, hvis det er en spesiell sak oppe i nyhetene, og det var vel litt av det med nyhetene jeg snakket om før jeg spurte av, det var jo noe mer enn sånt, ja, vi får se. Jeg spurte i hvert fall helt av, men jeg klarer ikke å ta igjen tankene mine nå. Sindre har rett. Skriv notater om hva du snakker om i tillegg til å ha notater om hva du skal snakke om, så nei. Mye fornuftig videokurs, Sindre. Men, nei, da var det vist ingen flere spørsmål, og ingen på hashtag kaffebloggen. Og klokka er 19, så det betyr at Dagsrevyen begynner akkurat nå. Og jeg skal altså ut og synge karaoke. Jo, spise, ja, det jeg vil kalle et bedre måltid middag, altså. Hei, prikken. Du kommer helt på slutten, du. Ja, ja. Jeg vil kalle det et bedre måltid, men det er altså fisk. Du vet, jeg er på slankekur, men det er spanjoler som lager veldig, veldig god fisk. Jeg skal spise bacalao dorado i dag. Gul bacalao, den er relativt mager, mette godt, og gjør meg slank. Sånn at jeg kan fortsette å kaffeblogge i 40 år til, kanskje. 100 år. Ja, ja, det var veldig optimistisk, kanskje, men skal jo være optimister i livet. Nei, tusen takk til alle som har sett på. Da blir det altså nye kaffeblogg i morgen, som vanlig klokka 17. Hvor lang han blir det, og hva han inneholder det, kanskje jeg sier noen ting om. Det spørs hva jeg får til sendt av innslag, blant annet. Og har nettopp snøbadet, sier prikken. Snøbader, ja, ja, ja. Det gjorde jeg også når jeg var ungdom. Du vet, det var en sånn. Vi gjorde det med unge naturister. Vi samlet oss i en badstu med snø ut, for de satt der, og så sprang vi ut i snøen, og så var det så kaldt, og så inn igjen i badstuen etterpå. Men det var kjekt å snøbade, men det var iskaldt. La oss ned og lagte snøengler i snøen, sånn helt nakne der. Det var, nei, det var
Snøbada, ja. Nei, men jeg må se Dagsrevyen. Jeg må det prikken, så... Snøbading, nei, det gir gode minner om gamle dager. Det driver isbader også, i Stokkavatnet, når det lå sånn isfilm på. Hogte med et lite hål på isen, med jeg og sånn 4-5 andre kamerater var det vel. Så hele vinteren prøvde å gjennomføre det. Kledde oss fullstendig splittet nakne og badet i Stokkavatnet hver eneste vinter. Jeg vet ikke om det var godt for helsen, jeg tror meg ikke det. Det var veldig kaldt, men det var ganske løye. Og noe må det jo gjøre. Ja, nei, nå har jeg vel egentlig sagt alt for mye. Som sagt, da kan gjerne dukke opp en direkte sending før på mandag også. Jeg vet ikke, det spørs helt hva som skjer i nyhetsbildet eller andre ting. Men i utgangspunktet så er mandag neste direkte sending, men kaffebloggen kommer jo da i morgen som vanlig klokka 17. Så takk for at dere så på. Og det kan jo være at kaffebloggen i morgen blir veldig kort, det skal ikke jeg love. Det spørs helt hvor lenge vi holder på i kveld, og hvor mange innslag jeg får til sendt dere da. Men ikke minst hvor sene vi blir i kveld. Riktig god fortsatt onsdagskveld. Skål, og ja, jeg gleder meg til i kveld, rett og slett. Det skal bli kjekt. Men det skal bli kjekt å se dere igjen i morgen.